Hei sann og hopp sann, Mikael her, og ja, velkommen til en ny commentary på kanalen. Helt ny commentary. I dag er det faktisk en commentary på en onsdag. En helt vanlig onsdag. Det har vært lenge siden det har vært en commentary på en onsdag. Som regel så er det egentlig Minecraft, eller noe Zoom-dag, eller noe, ja, noe helt random. Men i dag er det vanlig commentary. Egentlig så har jeg bare vanlig commentary på Fraua, altså Fraugsnakkeren. Hvis du ikke så forrige fraksjonssnakkeren, da snakket jeg om haters, så gjerne gå inn om den og sjekke det. Men, gameplay som er i bakgrunnen, oi, det var terror med, er faktisk 45-3. Det er et ganske bra gameplay med meg, jeg tror jeg går 26 gunstreak. Det er ganske bra til å være med, det er ufattelig bra. Nå må jeg snakke til mikken, ikke mot fra mikken. Men ja, og som dere ser så bruker jeg M27, beast-våpenet. Men det jeg skal snakke om i dag er egentlig skole, og om, ja, hva, nå begynner jo folk på skolen igjen og sånn der. Så jeg begynner den 19. altså mandagen neste uke, men det er noen som begynner onsdagen her også, tror jeg nå. Altså i dag kanskje, jeg vet ikke om folk har begynt på skolen i dag, eller om de begynner på morgen, eller ja. Men egentlig så det jeg skulle snakke om var liksom, er skole, er det artig eller er det dårlig, liksom er det bra eller dårlig da? Bra eller dårlig, ikke artig eller dårlig. Men, så vi kan jo egentlig begynne med om e-skole er bra. For det første, så e-skole er bra. Det må jeg si. Skole er bra i forhold til at du får deg utdanning, du får deg jobb senere, du får nye venner, du får den helt opplevelse. Selv om det tar ufattelig mye tid, det fra du er 6 år til du er cirka 18 og 20 og sånn, så det er ganske lenge. Men jeg synes skole, det er mange ganger jeg er lei skole. Jeg skjønner hvis dere er lei skole og alt sånt der. Men tenk til slutt, du får deg jobb, du får peng, du får nye venner, som jeg sa tidligere og sånn. Så det er en positiv side med skole. Ja, men egentlig så vet jeg har gått gjennom skole, jeg har gått på videregående nå, så jeg har gått på mediekommunikasjon på Tillers videregående skole, hvis du ikke visste det. Men ja, jeg har gått gjennom en del år på skolen, jeg har en del erfaring med skole, jeg kan ikke si at jeg har sånn ufattelig erfaring, fordi jeg har ikke gått gjennom alt ennå. Så jeg har ikke gått gjennom, det er liksom, jeg begynner på andre året på videregående nå, så ja. Men hvis vi går tilbake til ungdomsskoletiden min, så var det i starten, når jeg begynte i 8. Da var jeg sånn, ja, ny skole, nye venner, nye, flere folk, ja, masse sånn. Helt nytt miljø og sånn. Men i slutten av ungdomsskoletiden min, så var jeg også ufattelig lei. Jeg var så jævlig lei skole. Det var så vidt at jeg orket, liksom. Altså, jeg får jo på skole, det var jo artig og sånn. Ikke artig, sånn. Men det var veldig mye, det ble litt kjedelig, ja. Jeg ble lei, det skal jeg si. Men det er det at du må holde motet opp. Fordi hvis du begynner sånn at du, nei da, orsker ikke lel. Da, i slutten av tiende, det er jo da du skal liksom få karakterer til å komme deg inn på videregående skole. Eller, jeg håper i hvert fall du skal det. For din egen del. Men så du må nesten uansett stå på, det er liksom på slutten du blir lei, men det er da du liksom, det teller. Så jeg skjønner den, men det er det du må holde motet opp, du må gjøre ferdig, du må tenke på, hvis du kommer inn på en linje du ønsker på videregående, så da blir du, da får du noe nytt, helt nytt igjen. For eksempel til mediekommunikasjon til meg, det er noe, jeg har fått helt nytt syn på skole, liksom, det er mye artigere å være på skolen. Det er noe jeg liker å holde på med. Ikke bare fag. Det er kjedelig, det synes jeg også. Men det er noe du må ha sett gjennom. Det blir mer og mer fag til meg også nå, innenfra hva tidligere. Og ja, jeg må nesten leve med det. Du må gå gjennom det. Og egentlig så er det jo en ny bra side med skole, at du skal tjene penger og få nye venner, som jeg sa tidligere, og at du må nesten bare gjennom det. Det er bare ikke så veldig bra å si, men hvis du tenker, det er en del som dropper ut av videregående, det mener jeg egentlig er ufattelig feil. Jeg mener ikke at du skal, altså jeg synes ikke noe om å droppe ut av videregående, hvis du har liksom
er ferdig med dår, da heller gjør du noe annet. Hvis, for eksempel, hvis vi sier at du har gått mediekonjunksjon, og du ikke liker det, da begynner du på noe nytt da. Selv om du må begynne et år tilbake, for eksempel hvis du går på elektro, så må du begynne i... Til meg, hvis jeg skulle ha begynt på nytt igjen, så må det være 97-klassen da. Du må begynne et år ned, for du må gå på første året. Men det er sånn du må. Men du får, jeg tror du kan slippe noen fag, for at det er en del fag du har liksom hatt fra før, men jeg tror ikke du har akkurat alle. Så det er litt annet, men det å droppe ut, det liker ikke jeg. Jeg liker ikke at folk gjør det. Jeg skjønner at folk blir lei, men det hvis, for eksempel, hvis du tenker fra 6. klassen og opp til 10. så har du bare hatt fag hele tiden. Og på videregående så mener jeg egentlig, altså, det er ingenting gærlig med studiespesialisering. Det er absolutt ikke gærlig med det. Så hvis du vil ta det, så tar du det. Det er opp til deg. Men det som heter meg er at jeg vil gjøre noe nytt. Så det var egentlig derfor jeg tok media, i stedet for bare å ha fag. For da blir det noe at jeg har lyst til, i stedet ikke bare sitte her kjedelig hjem og sånn der. Det blir ikke, og ja. Men egentlig så ser jeg at gameplay begynner å gå mot slutt og start nå. Så jeg håper du har likt den her, så jeg håper du skjønte meningen min. At skole er egentlig bra. Du må bare gjennom det, det er sånn det er, og hold motet opp. Gjør så mye du kan, og jo bedre du gjør, for eksempel hvis du gjør det bedre på skolen, jo artigere er det. Så husk det. Og jeg håper alle velger rett linje de vil. Her ser jeg gameplay er ferdig nå egentlig, men jeg håper alle velger rett og gjør det du vil, så blir det bra. Du kan bli hva du vil. Det er opp til deg. Opp til deg hva du gjør ut av livet ditt, så ja. Men da håper jeg du har likt denne videoen her, og kanskje trykke liker og subscribe hvis du er helt ny, og ja, da blir du en nebø. Jeg bare. Så snakkes neste video. Vi vil se seg da. Over.